Hei, og vi kommer tilbake til en ny video her på kanalen min. I dag så tenkte jeg å ha en liten first impression video. Jeg tenkte å ha en liten first impression video på den nye palettet til Anastasia, som heter... Ja, jeg tror ikke jeg skal prøve å uttale det en gang. Jeg kan skrive det på skjermen, så kan dere få se, men det palettet her er helt nydelig. Og det er jo da litt annerledes enn de andre palettene. Som ser sånn ut som Anastasia har gitt ut. Det er jo da litt mindre, og så er det ikke noe kost med. Noe jeg synes er helt greit, egentlig. For jeg brukte ikke de kostene sånn kjempemye. Jeg har kastet de nå. De begynte å bli noen år gamle. Så det at hun droppet kosten på det palettet her, synes jeg var helt ok. Designet på palettet er jo grønt. Det ser litt mer blått ut på skjermen, kanskje. Men det er veldig fin grønnfarge. Og så bare ser det sånn ut bak. Og så er det da speil her, og gull, og så fargene. Så det er veldig, veldig fint. Så vet jeg ikke om dere ser sånn teksturen på det. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men det er litt sånn, da. Ikke plastikk. Eller jo, det er jo plastikk, men ikke glatt. Det er litt mer sånn ruglete. Ja. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle ha en first impression på den her. Jeg har hatt skikkelig lyst til å bruke det, men jeg har spart det for å filme video. Og nå har jeg endelig muligheten til å sette meg ned og filme video. Sånn, det var kanskje litt bedre. Nå måtte jeg bare åpne vinduebittet litt, så jeg håper ikke det er noe bråk eller noe sånt som forstyrrer. Det er bare så varmt her inne. Jeg gjorde forresten bryna mine av kamera, og da prøvde jeg faktisk et nytt produkt. Det er Huda Beauty sin Brow Pencil. Eller den heter Micro Shade Brow Pencil i fargen Rich Dark. Den er skikkelig tynn. Jeg vet ikke om dere ser det, men den er skikkelig, skikkelig tynn. Så det var veldig uvant. Jeg vet ikke hva jeg syns om den, men jeg må jo prøve den litt mer. Men da tenkte jeg i hvert fall å bare begynne med primer. Jeg begynner med Anastasia sin eyeshadow primer. Jeg er litt usikker på hva jeg syns om den her, egentlig. For jeg har hatt den en gang før, og da likte jeg den ikke så veldig godt. Så jeg tenkte jeg skulle prøve den igjen, for nå er det noen år siden jeg har prøvd den. Jeg vet ikke hva jeg syns om den. Jeg føler den får øyenskyggen til å forsvinne litt. Men hvis dere har noen forslag til noen gode... øyenskygge primere, så gjerne si ifra. Da tenker jeg å få bare å ta på den her. Jeg tenkte at siden jeg ikke har prøvd den på noen år, så kunne jeg jo prøve den igjen, men så bruker jeg bare en beauty blender til å dubbe det ut. Jeg har ikke planlagt noe look i hodet, men jeg ser en veldig, veldig fin lyselilla farge der. Som heter Wisteria. Som jeg har veldig lyst til å prøve. Jeg tror jeg begynner å gå inn med fargen som heter Flare, ja. I hvert fall den fargen der. Den så veldig mørk ut på kamera, men den er en lys, rosatonet brun farge, vil jeg si. Og ja, det pudrer litt fra palettet, hvis dere ser det. Sånn. Det pudrer litt fra palettet. Men det føler jeg ikke er noe nytt med Anastasia sine paletter. Så det får bare gå. Så begynner jeg bare å legge den her lett. Jeg har ikke lyst til å gå inn med den litt mørkere fargen. Der. Som heter Metro. Men det er en sånn strek over en, så Metro. Gjør jeg det samme med den. Jeg håper dere ser hva jeg gjør. Jeg gjør det samme på andre øyet. Så tenker jeg å ta litt hvit concealer, for jeg tenker å legge den lilla fargen på øyelokket. Så tar vi den lyse lilla fargen som heter Wisteria. Sånn. Ja, og legger det på en flatkost. Så gjør jeg bare det samme på andre øyet. Da har jeg gjort det samme på begge øynene, og dette her blir jo da en veldig enkel øyenskyggelook. Jeg synes bare den lilla fargen var så fin, og jeg følte at den trengte ikke noe mer i creasen og sånn, for jeg ville liksom at den skulle være fokusen på øyenskyggen. Og den er så pigmentert.
Det hjelper virkelig å bruke en hvit concealer hvis du skal ha sånne her type farger på øyelokka. Hvis du ikke har en hvit concealer, så er det ikke sånn kjempevanskelig å få tak i. Hvis ikke, så bare kjøper du en veldig lys concealer. Eller bare bruker din vanlige concealer. Det går fint det også. Men jeg liker bare å bruke hvit for å få det til å poppe skikkelig. Da tenker jeg å legge liner og kanskje resten av hudsminken av kamera. Så kommer jeg tilbake når jeg er ferdig med det. Ferdig med sminka, og som dere så, så kutta kamera i det jeg skulle ta på vipper, tror jeg. Men jeg tok på da disse vippene her, som er fra Kago Lashes i stilen Giraffe. Det er første gang jeg prøver de, og de var superfine. Jeg har forresten tatt vippeløft, som jeg gjorde for kanskje 2 uker siden nå, tror jeg. Som jeg ble utrolig fornøyd med, men det var veldig vanskelig å sette på løsvipper. Pluss at jeg ikke brukt løsvipper siden jeg tok vippeløft, for vippene mine ble såpass fine når jeg tok vippeløft, at jeg føler bare at jeg har kun trengt mascara. Jeg har ikke trengt å bruke løsvipper, så jeg har liksom kun brukt mascara, og det har sett veldig bra ut. Det var litt vanskelig å ta på vipper nå, men jeg tror det gikk greit. Og så har jeg tatt på 3 sånne diamanter. Den ene jeg ser ikke da, men det ser kanskje litt bedre her. I vloggen min fra Elvebrisfestivalen, som jeg har lagt ut, så ser dere jo at jeg har... Den sminka her er litt inspirert av den, fordi jeg ble veldig, veldig fornøyd med den. Da har jeg også 3 sånne diamanter oppå her, og så har jeg jo den type fargen her over hele, liksom. Så sminka mi er jo da inspirert av den, for jeg ble skikkelig fornøyd med den sminka. Og så har jeg bare tatt på Kaja sin lip liner på leppene i fargen Mojave. Den er jeg utrolig glad i, den har jeg brukt masse. Det er en sånn go-to lip liner for meg. Og så har jeg brukt Fenty Beauty sin nye leppestift, som er sånn du kan som er sånn refill, ja, i den fargen her, som heter Motaluva. Ja, jeg husker. Jeg kan skrive hva den heter på skjermen, for jeg klarer ikke å uttale det. Men fargen heter i hvert fall det, og det er jo sånn du kan bytte farger i den her, da. Men jeg har bare en farge, så... Ja, dette her er da hvordan sminka ble. Jeg er utrolig fornøyd med det palettet her. Nå har jeg jo bare prøvd det kun de fargene her da, men jeg gleder meg masse til å prøve det mer. Nå kan jeg endelig bruke det litt mer også, siden jeg endelig fikk filmet video. For jeg var veldig gira på å teste det på video. Og jeg er super fornøyd, spesielt med den lilla fargen, den er så fin. Det palettet her selges forresten på Kicks her i Norge. Jeg tror det er det eneste stedet som selger palettet her i hvert fall. Det tror jeg er Kicks, men jeg kjøpte mitt på Beauty Bay, fordi det var utsolgt på Kicks.no, så da kjøpte jeg mitt på Beauty Bay, men nå har de da fått det inn igjen på Kicks, så det er jo bra, så dette her er virkelig å anbefale. Nå har jeg jo som sagt ikke testet alle fargene. Jeg har jo ikke testet de mest skimrige fargene, men det er liksom Anastasia, og Anastasia er veldig flinke på øyenskygger, synes jeg, og jeg har ganske stor tro på det palettet da. Det er et veldig nøytralt palett, men så har du bare den lilla fargen som får det til å poppe litt, og det er jo kjempefint. Så jeg er super fornøyd med det palettet her, og kommer til å bruke det mer. Så håper jeg dere likte denne videoen her. Gjerne gi den en tommel opp. Gjerne kommenter og abonner, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!